Hei på deg, og hjertelig velkommen til IKT-MUK høsten 2019. Nå vi endelig offisielt i gang. Veiledningen vår har startet, tilgjengelig til disse tidene. Det mandag til fredag fra klokka 11 til klokka 1, og mandag til torsdag på kveldstid fra klokka 19 til klokka 20, og søndag da har vi veiledning fra klokka 19 til 21. Og du, bruk den muligheten som den veiledningen gir deg, i stedet for at du sitter hjemme og kanskje lurer på noe, gå inn og spør oss. Og vi bruker da denne tjenesten som heter Whereby, som man kan dele skjermen. Og vi synes det kjempekoselig om du slår på webkamera så vi kan se deg. Jeg kan nå fortelle at modul 1-6, den vi ferdig med å oppdatere, og de nå publisert i Canvas. Og fram til 1. september så håper vi å være ferdig med å oppdatere de fire siste modulene også. De blir publisert fortløpende i Canvas, og vi forteller om det på Facebook når vi ferdig med det. Så til kursets Facebook-side, den kan du stille spesielle spørsmål i hvis du har noe generelt om studiet, og har du noe fagspesifikt, så skriv det i Canvas. Men et sånn typisk spørsmål, min datamaskin oppfører seg ikke helt som forventet, det kanskje et spørsmål som enklere å ta på veiledning 1-1 enn å skrive i diskusjonsforumet. Og vær så snill, les gjennom de svarene som vi har gitt tidligere, enten medstudenter eller lærere har gitt, før du eventuelt stiller ditt spørsmål. Og når du leser oppgavene, les hele teksten, se filmene, før du eventuelt går ut og søker veiledning. I denne MOOC-en de fleste oppgavene individuelle, men vi oppfordrer deg på det varmeste til at du skal samarbeide med andre. Husk at det en egen oppgave i forkurset som skal leveres, og den har over 50% av det allerede gjort, men det resterende, kom igjen, kom ut der, for det ikke en oppgave du gjør som den siste, det bør være den første oppgaven du gjør, oppgaven som ligger i forkurset. Og dere kan kanskje være enda flinkere med å gå inn i diskusjonsforumet og søke samarbeidspartnere for å samarbeide med overnett. Og der det sånn at husk på å slett innlegget etter dere har funnet dere en gruppe for å samarbeide, eller to personer, slett av innlegget så ikke du får veldig mange som vil samarbeide med deg videre. Jeg tror det holder å ha noen faste læringsvenner gjennom studiet. På forsiden i Canvas der ligger det en video. Og det oppstartsforelesningen. Det viktig at alle går inn og ser hele den videoen, for den skal i utgangspunktet inneholde all praktisk informasjon om dette kurset. Her ser du semesterplanen, og jeg minner om at det lønner seg å ligge i forkant av denne. Det nemlig sånn at leverer du den uka som oppgaven skal leveres, så kommer sensor inn og retter uka etterpå. Og sannsynligvis så har mange av dere opplevd at sensorene allerede i full gang. Så da tror vi til. Jeg håper du får et lærerikt semester sammen med oss på IKT-MUK og Høgskolen i Østfold.